Med flagget til topps ble administrasjonsbygget på teknologisenteret på Mongstad åpnet 1. oktober. Etter en byggetid på bare et år står 5000 kvadratmeter klart til bruk. Olje- og energiminister Terje Riis-Johansen ble ønsket velkommen av Bjørn Erik Haugan, styreleder i TCM. Statsråd Terje Riis-Johansen, velkommen hit til åpningen av administrasjonsbygget ved teknologisenteret på Mongstad. Jeg har vært her en del ganger etterhvert og sett framdriften. Og når vi da ser at vi nå i dag har et fysisk bygg å gå inn i, så er det definitivt et tegn på at det her prosjektet det går framover. Jeg vil starte med å definere oss her som gode miljø- og teknologivenner. For det er jo det dette prosjektet handler om, å kombinere miljø- og klimautfordringer med teknologiske muligheter. Det er ikke på noe område som vi har lagt lista høyere når det gjelder Norges engasjement internasjonalt. Det er ikke på noe område hvor Norge hyppigere blir nevnt i klimaspørsmål enn når det gjelder CCS og Mongstad. Det er en stor ære for meg å få lov til å åpne det her administrasjonsbygget. Da gratulerer jeg Statoil, jeg gratulerer Shell, Sasol, Gasnova, Aker Clean Carbon, Alstom, og så er det mange andre som har vært inne på små eller store oppdrag her, som skal være inne på små eller store oppdrag videre. Jeg gratulerer også alle dere. Da er det en stor glede for meg å erklære administrasjonsbygget her på Teknologisenteret på Mongstad for åpnet. Kontorfløyen er en blanding av åpent landskap og faste kontor med mulighet til omkring 70 arbeidsplasser. Vet du hvor mange planter vi har plantet nå i siste tre dagene? Ja, det er noen hundre der. Disse fanger jo CO2 rett fra lyst. Ja, det er CO2-lager. Ja, CO2 forløpig, så er det der det fanges. Ministerens entusiasme ble ytterligere styrket etter oppdatering på site. Det er et stort og viktig prosjekt. Jeg merker at Mongstad er noe mine kollegaer, energiministerne fra andre land, forholder seg til. Det er forventninger til den jobben som gjøres her, og det er interesse for hva som kommer ut av det når det gjelder teknologiutvikling og ny kunnskap. Så dette er jo en viktig milepæl, men det gjenstår jo da mye arbeid enda. Men vi er ganske sikre på at vi skal greie å få anlegget ferdig bygget da, til oppstart årsskiftet 2011-2012. Administrasjonskomplekset som selskapet Lab har oppført vil også romme flere kontroll- og styringsrom for de ulike CO2-fangstteknikker og en stor og velutstyrt workshop. Det føles veldig bra å ha levert bygget til rett tid og til rett kvalitet. Det er en veldig god følelse å stå her i dag når statsråden har forlatt oss og roen faller over bygget. Så er det en god følelse. Det er jo første steget da, mot månelandingen, så jeg er veldig fornøyd. En flott dag og et flott bygg som er fremtidsrettet, så jeg synes dette er veldig kjekt. Jeg er helt enig med Astrid, og vi er glad for at det kommer så langt. Det er, som Astrid sier, det er første på steget på å komme videre, og vi ser frem til at dette skal være noe stort. Det skal være det største i verden på rensing av CO2. Byggingen av teknologisenteret er i rute. Nå er det jo full aktivitet hos Alstom, det er full aktivitet hos Aker, og Reinertsen er i gang, og de får inn fabrikerte moduler fra Murmansk i løpet av oktober, så der vil det være stort trøkk fremover høsten.